Styremedlemmer skal forvalte selskapet ut fra selskapsinteressen. Etter aksjeloven skal de også erklære at enkelte disposisjoner er i selskapets interesse. Før jul så holdt Høyesterett et morselskap i egenskap av aksjeeier, selskapet ansvarlig for brudd på lojalitetsplikten, fordi morselskapet hadde opptrådt i strid med datterselskapets interesser. Men hva er egentlig det nærmere innholdet i begrepet selskapsinteressen? Det skal jeg redegjøre for i dette foredraget, basert på rettspraksis, juridisk teori og ikke minst aksjelovens prinsipper. Vi ses på fagdagene.